I dag har vi med oss Derya Ingedursun. Dagens gjest blir av sine nærmeste beskrevet som en veldig omsorgsfull person. Dette kanskje ikke så rart, ettersom hun facetimer tantebarna sine minst 4 ganger i uken, og elsker å tilbringe tid og lage mat til sine nærmeste. Hun blir også beskrevet som en veldig sta person. Denne egenskapen av å være sta har hjulpet henne til å stå på, jobbe hardt og ikke gi seg, noe som har resultert i at hun i dag både er advokat og forbrukerøkonom hos Nordea i en alder av 34 år. Velkommen, Derya. Tusen takk. Kan ikke du starte litt med å snakke om reisen din til dit du har kommet i dag? Ja, jeg kan vel... Jeg ble født i Tyrkia, kom til Norge da jeg var 10 måneder gammel, og da kom jeg... Da var far allerede her i Norge. Far var da politisk flyktning på 80-tallet. Så da jeg kom til Norge, så var det 1987, og da kom jeg med mor og 2 storesøstre. Og så fikk jeg en lillebror senere, og vi flyttet til Stavanger, og det hører du sikkert fra dialekten min, det er der jeg er fra. Og der vokste jeg opp sammen med mor og mine søsken. Far gikk dessverre bort da jeg var 8 år, så det, mor var, ble jo da enke i en alder av 38 år, og der satt hun alene med 4 små barn. Mor hadde ikke høyere utdanning, hun hadde gått ut videregående, det var det hun hadde. Far da, han var maskiningeniør, utdannet som det, men mor hadde ikke noe høyere utdanning, så der satt hun igjen med 4 små barn, ikke så god økonomi den gang, altså hun kunne ikke språket så veldig godt, men så tok hun tak og lærte språket, kom ut i jobb og tok godt vare på oss. Ja, og så har det jo vært altså, menneskerettigheter, altså rett og galt, det har stått ganske høyt på agendaen hjemme. Det har vært veldig viktig i vår familie, så det inspirerte meg til å ta jusstudiet. Vi vet at du er en person som står veldig på, du jobber hardt, du legger inn timene, du på en måte gir deg ikke. Hva er det som har liksom fått deg til å få frem disse egenskapene da? Jeg tenker at det kommer fra mine opplevelser, blant annet fra barndommen. Og jo eldre jeg har blitt, så jo mer har jeg fått lært og sitte og hørt om min, for eksempel, altså blant annet fars historie, som har inspirert meg veldig. For han var en, jeg kan si jeg er veldig lik han, han var veldig sta, han var veldig bestemt. Og det har litt med livserfaringen å gjøre, opplevelsene på ting som har vært urettferdig, som jeg har reagert på. Det har vært det å se mor som har vært så sterk alene med 4 små barn, og tenkt at ok, her har mor gjort en god jobb, men her vil jeg jeg vil gjøre annerledes, altså jeg vil være forberedt på ting, fordi at livet kan noen ganger være veldig tøft. Men så er det det at da jeg jobbet i advokatfirma, så jobbet jeg veldig mye med straffesaker, begynte med sivilsaker etter hvert, men det var det å liksom komme inn i det der straffesystemet, forstå det mennesket bak den kriminelle handlingen, og ikke være fordomsfull. Ja, det å lære mennesker å kjenne, jeg er så nysgjerrig, så det er så mye mix i personligheten min som har gjort at jeg er der jeg er da. Ja. Det jeg på en måte også tenker da, er at jeg tror veldig mange kan kjenne seg igjen i deg og på en måte den bakgrunnen din,
for hvis jeg skal ta meg selv som et eksempel også, så har jeg jo på en måte ikke hatt, foreldrene mine har jo ikke noe akademisk bakgrunn, og det å på en måte ha et sånt forbilde som deg da, og kunne se på en måte hvor langt du har kommet, selv med disse utfordringene underveis, det tror jeg det er bare veldig inspirerende å se. Selv om man ikke har nødvendigvis liksom nettverket og ressursene, selv om du på en måte starter på bånd, så er det på en måte mulighet for å bygge seg opp. Hvis man bare, ja, jeg føler kanskje når man har en litt vanskelig oppvekst, så har du på en måte to valg. Either it breaks you or makes you. Og så tror jeg også det der med å på en måte, ja, selv om kanskje foreldrene våre ikke har hatt de høyeste stillingene, ikke har hatt den høyeste utdanningen, så er det jo på en måte fortsatt en inspirasjon, fordi de har liksom kommet til Norge og på en måte bygget et helt liv fra ingenting. Og jeg tenker at det handler litt om den arbeidsmoralen, ja, liksom da, som de har arbeidsmoralen hatt. Arbeidsmoralen og driven, så det er jo veldig mye man kan hente fra sine egne foreldre, selv om ikke de er liksom CEO i liksom Statoil. Nei, det er helt riktig. Så klart, det krever jo litt mer arbeid. Altså jeg tenker skolearbeid, barneskolen, ungdomsskolen, videregående. Du får kanskje ikke den samme hjelpen som kanskje en med norsk etnisk bakgrunn kan få hjemme. Sånn at det krever jo mer arbeid. Men så lenge du har viljen der, lysten og energien, så kan man så klart klare det. Og underveis så vil du møte på folk som er litt fordomsfull, som forteller deg at du, dette fikser du det da? Sant? Nei, dette klarer du ikke. Ja, denne drømmen kan du bare glemme, ikke sant? Og så handler det da om å være såpass trygg nok på seg selv og si at det, vet du hva, dette tror jeg på, dette har jeg bestemt meg for, jeg hører mer på min stemme enn andre stemmer. Men det er jo veldig lett å ikke gjøre det heller, ikke sant? Men har du opplevd noen sånne fordommer? Eller? Ja, altså, jeg tenker på da jeg var, altså barndommen, altså ungdomsskolen, og så er det jo, så i ettertid så har jeg jo tenkt mye på hvorfor ble dette sagt, fordi at da hadde jeg jo en rådgiver som vi skulle søke oss inn på videregående, og jeg ville gjerne søke på en linje som ga meg studiekompetanse, sånn at jeg kunne studere på universitet. Og da gikk vi inn til rådgiveren og hadde samtale, for der skulle rådgiveren veilede oss da, på hva vi kunne søke på, og så videre. Så da var jeg inne hos rådgiveren, og da sa jeg at jeg ønsker studiekompetanse, jeg kan se for meg at jeg vil studere juss, bli advokat en dag kanskje. Og da mente hun at det ikke var noe for meg, og at jeg heller kunne ta et fagbrev, gå 2 år på videregående, og så var jeg rett ut i jobb. Og da kunne jeg bare begynne å jobbe og tjene penger, med et veldig varmt smil. Og jeg fikk ingen forklaring på hvorfor hun mente at det var den veien jeg burde gå, og ikke den det jeg hadde skissert. Jeg lytta jo ikke til henne. Altså, jeg lytta ikke på henne. Jeg hadde en prat med mor. Mor sa, du velger det du selv ønsker. Så jeg valgte å høre på min egen stemme. Men jeg lurer fortsatt på, og det er jo ingenting galt. Det er jo kjempefint å ta fagbrev. Vi trenger alle yrker. Men her fortalte jeg hva jeg ønsker. Ikke sant? Så hvorfor mente hun at det ikke var noe for meg? Jeg tror det handler veldig mye om mangelen på rollemodeller, at ikke, hvis man ikke har sett noen som har fått det til før, så tenker man kanskje hun ikke får det til, hun heller. Og fra min egen historie så er det jo sånn, jeg har alltid på en måte vært annerledes når det kommer til
hva jeg drev med. Så en periode så spilte jeg sjakk, og så nå vil jeg bli gründer. Og jeg har på en måte alltid fått høre av alle rundt meg, utenom faren min da, at liksom, nei, men hvorfor skal du gjøre det? Og ja, Kimia, jeg vet jo at det er noen som har fått det til, men hvor mange er det som har fått det til? Bare liksom, hold på med just du, det er liksom det som er trygt. Ja, for jeg fikk jo sånne kommentarer når jeg startet på juststudiet også, så var det jo folk som sa, å ja, men da kommer du jo ikke til å få jobb, eller så hadde jeg ikke startet å studere engang, jeg hadde liksom kommet inn da. Og det, den kommentaren husker jeg liksom enda da, etter 3 år. Så det bare liksom viser hvor mye sånne, ja, hvordan sånne liksom, jeg vet ikke hva man skal kalle det, fordommer eller, ja, påvirker deg da. Mm. Det handler jo også om å få den heiagjengen, den støtten, om det er fra venner, familie, voksne personer rundt deg når du er barn eller ungdom. Det handler om å få den støtten. Jeg tenker det gjelder for enhver, uavhengig av hvilken alder man er. Altså, får du støtte, så kan man komme langt, ikke sant? Men når man ikke får den støtten man ønsker, så blir det jo litt mer utfordringer på veien. Da må man jo kanskje stå på litt ekstra. Og så blir jeg er litt sånn at jeg blir, å ja, så du har ikke troen på meg? Nei, men vet du hva? Da skal jeg motbevise det, altså. Så det blir litt sånn enda mer sta. Og det er derfor du er her, på en måte, i dag, da. Fordi du har alltid tatt valget om å vokse, enn å på en måte være offer for alle disse tingene her. Men vil du fortelle litt om hvordan var det å starte på juststudiet, og hvordan var det å senere starte i jobb som da flerkulturell kvinne? Jo, altså, studiet var helt greit. Det var så klart mye arbeid. Det var... jo, det gikk greit. Det var jo utfordrende. Det var det jo, mye lesing, mye jobbing. Jeg hadde ikke sånn stort sosialt liv i de 5 årene der, vil jeg nå påstå. men det har gått helt fint, og jeg tror det er derfor når jeg plutselig fylte 30 år, så hadde jeg jo en 30-årskrise. Jeg bare, hvor ble det av 20-årene mine? De bare forsvant. Men jeg, og jeg hadde jo, hadde fått meg jobb mens jeg skrev masteroppgaven. Så da jeg var ferdig, så var det rett ut i jobb. Det var jo utrolig spennende. Fordi at jeg ble bare kastet ut i det. Første uken min så var jeg i retten, og da var jeg var så nervøs, kan du tro, at jeg sov jo ikke den natten, jeg jobbet med saken hele natten. Men det var jeg veldig glad for, at min sjef da bare kastet meg ut i det, for det gjorde at jeg ble mer sulten på det. Jeg synes dette var utrolig spennende, det ga meg energi, det ga meg motivasjon. Så utfordrende, men utrolig spennende. Jeg opplevde noe rasisme en gang, og det var en klient som skjønte etter hvert at jeg ikke var etnisk norsk. Og da ringte han inn på kontoret og ville bytte advokat. Ja, hvorfor det? Nei, fordi at jeg hadde den bakgrunnen jeg hadde. Og da ba de på kontoret, klienten, om å aldri henvende seg til oss igjen. Det var en gang, og så ellers så har jeg opplevd litt sånn, jeg begynte jo å gå i retten da jeg var 26 år, og da kunne du oppleve at noen ganger at klienter spurte, ja, er du gammel nok til å gjøre dette da? Så det var litt, da gikk det litt på alder, men ellers har jeg bare positive opplevelser og erfaringer. Men når det kommer til
arbeidslivet, så viser jo du, du skrev en artikkel nylig om at mangfold er mer enn likestilling i DN, hvor du viser til en undersøkelse Finans Norge gjorde i 2018, som viser at finansnæringen har en vei å gå når det gjelder å utnytte mangfold som en ressurs. Føler du at din bakgrunn har blitt brukt som en ressurs? Altså, som jeg også skriver i den kronikken i DN, er at det, altså næringslivet gjenspeiler ikke den, den befolkningen vi har i samfunnet, altså samfunnet. Fordi min generasjon, din generasjon, vi er utdannet. Der er mange med flerkulturell bakgrunn som har høye utdanninger. Hvor er de henne? Jeg ser ikke det i næringslivet. I finansverden ser jeg det ikke. Og det reagerer jeg på. Og jeg sier det, altså jeg har alltid sagt det, jeg har vært feminist hele livet. Men når man jobber med mangfold og snakker om mangfold, så handler det ikke bare om kvinneandel. Og så klart det er en veldig viktig del av det, men du har folk med ulike hudfarger, kulturell bakgrunn, religion, du har folk som har skiftet kjønn, du har folk som sitter i rullestol. Hvor er disse? Hvem er beslutningstakerne, ikke sant? Det er jo ikke disse. Du ser jo ikke disse i beslutningstakerstolen, om jeg kan si det på den måten. Så jeg tenker, man må grave litt dypere inn, for jeg tror det er mange som sitter med fordommer som en selv ikke er klar over. Og derfor må man på en måte bevisstgjøre det. Man må snakke litt høyere om det, mer om det, sånn at man er bevisst på det. Er det det du mener da skal til for å kunne bruke mangfold som en ressurs og bli kvitt fordommene våre? Vær åpen for å lære nye kulturer, religioner, mennesker. Du trenger ikke å ansette folk som ligner på deg selv og tenker som deg selv. Da kommer du ikke noe særlig langt med det. Hvis du har en hel gruppe rundt deg som er helt lik deg, hvordan skal du da utvikle deg? Se for deg at du har, folk som representerer hele samfunnet på arbeidsplassen, sant? Du får flere som ser ulikt på samme problemstillinger, du får en bredere forståelse av hva som er viktig. Ja. Jeg tror at vi også kan være på en måte et lite sånn eksempel på det da. Jeg og Kimia har jo flerkulturell bakgrunn, begge to. Men bare det at jeg var vokst opp på østkanten, og Kimia var vokst opp i Bærum da, det gjorde sånn at vi så ulike situasjoner helt forskjellig, og tolket det folk sa helt forskjellig. Ja, ja, for eksempel, jeg kan jo et eksempel når du... Når du hører noen som snakker om det på T-banen, trikken, høyt i telefonen, sant? Et språk som du ikke skjønner, så kan jeg av og til se at det, noen er sånn, oi, hva skjer der? Krangler denne personen på andre enden av telefonen? Nei, vet du hva, dette er bare... dette er liksom kulturelt, ikke sant? Det er bare et eksempel da. Alle disse, den rapporten du trekker frem av McKinsey i artiklen din om at mangfold gir økonomisk vekst. Jeg tror vi er jo inne på veldig mange av disse tingene om hvorfor det er sånn. Som du sier, man får et bredere perspektiv, man forstår mennesker bedre, man treffer flere kunder. Men jeg tenker også det er viktig å få frem, sånn som vi har snakket om i dag, da, hvordan faktisk denne lønnsomheten for eksempel kommer da. Det er veldig lett å tenke at når man hører liksom, ja, det gir så og så mange prosent økonomisk vekst eller så og så mye innovasjon, så skjønner man liksom ikke hva som ligger bak det da, og hvorfor det faktisk er sånn. Og da er det veldig lett å bare liksom avfeie det da. Men hvordan har du noen konkrete eksempler fra din jobb
som advokat og forbrukerøkonom. Kan du ta oss med tilbake til en situasjon hvor du var sånn, her hjalp kulturen min, eller bakgrunnen min, meg da? Ja, jeg hadde, som advokat, så har jeg jo hatt, jeg har hatt noen reiser til, til utlandet, sammen med for eksempel sammen med norske forretningsmenn, men da jobbet jeg i advokatfirma. Og da har jeg på en måte vært mellom personen og fått i stand et sånn forhandlingsmøter. Og da var det det var litt morsomt, fordi at det, for det er jo, og det, da skulle vi jo reise til Istanbul, og der skulle vi jo treffe flere tyrkiske forretningsmenn, og det ble, det er jo litt sånn kulturkrasj da, og da har du noe med at du forteller litt, vet du hva, i den kulturen så gjør man sånn og sånn og sånn, ikke sant, og så kunne jeg si til de andre, i den norske kulturen så er det vanlig at man gjør sånn og sånn, og da fikk man en bedre forståelse, da var begge parter forberedt, ikke sant, at, det, at man unngikk misforståelser, sånn, for da var det avklart på forhånd, og jeg opplevde jo at han ene, når de var ferdige, at når han skulle hilse, så tok han jo og ga kyss på kinnet, for det, sånn, det gjør man jo der nede, sånn, ikke sånn direkte smash på kinnet da, men at du tar liksom hodet begge sider på kinnet, sånn, og det var liksom, det hadde han forberedt seg på, var en del av kulturen, og det ville han gjerne gjøre, og da fikk jeg tilbakemelding fra de tyrkiske forretningsmennene, at det, ja, dette likte de, altså, hvordan visste han det, ikke sant? Og det skapte jo bare en god stemning, det skapte, man fikk jo sånn tettere, man ble jo mer varmere på hverandre, ikke sant? Så bare et lite eksempel på det, å ha liksom den kulturforståelsen. Mm. Hva er dine beste råd til arbeidsgiver i dag for at de skal klare å ikke bare rekruttere og beholde de som har en flerkulturell bakgrunn, men også å utnytte den mer kompetansen det bringer? Så det blir jo på en måte tre spørsmål i et, egentlig. Jeg tenker at man må jobbe mer med strategiene sine. Altså, jobb mer med strategien. Det er veldig fint at man har fokus på kvinneandel, men utvid horisonten. Tenk mangfold i sin helhet, og ikke liksom, begrenset. Jobb aktivt med det, fordi det holder ikke å bare si at det, jo, men vi har en strategi på det, vi har en plan på det, vi har snakket om det, eller vi ønsker å ha det. Men ønsker, det trenger handling. Det er en ting, og jeg tenker, hvordan er kulturen på arbeidsplassen din? Har man hatt webinarer, foredrag om flerkulturell, snakker man om det? Altså, å få en sånn fordomsfri arbeidskultur. Og så er det det å våge og tørre å ansette en som ikke ligner på en selv, da. Jeg tenker utforsk selv. Opplev selv, ikke hør på altså hva du leser for eksempel i media, hva du hører fra andre, hva denne statistikken sier om akkurat, finn ut av det selv. Det er ja, som jeg sier, jeg tror man må, og dette gjelder for enhver, tenker jeg, vær bevisst på fordommene dine. Hvilke råd har du til unge som på en måte går den samme veien som deg, da, eller som kan kjenne seg igjen i deg? Til de vil jeg si at det kommer både oppturer, det kommer også nedturer. Vær trygg på det, men det blir bra,
alt går sin vei. Stå på, ikke gi opp. Du vil møte på folk som vil si at dette klarer du ikke, eller at dette blir vanskelig. Men lytt til din egen stemme. Og jeg tenker det viktigste for meg har vært å ha altså det har hjulpet på min motivasjon, det å alltid når jeg jobber for noe, så har jeg alltid håpet på plass. Altså, sånn veldig kort, så lenge, altså har du troen på deg selv, så når du veldig langt. Troen og tryggheten. Jeg har jo opplevd mye sånn hersketeknikker også, sant? Du var en ung pike, du, sant? Hvem er du som skal fortelle meg dette, eller gjøre det? Ignorer det. Det er ikke lett i starten. Så klart du går jo hjem, og, når du opplever det første gangen, andre gangen, så tenker du sånn, så kjenner du på en sånn tristhet, litt sånn merkelig følelse. Men vet du hva? Det er bare kunst å bare ignorere det, og så fort du gjør det, så er det sånn, this is my world, og her kan ikke du komme inn og stoppe meg. Men så klart, det er å jobbe litt med seg selv. Altså, jeg sier jo ikke at det sånt var jeg sånn, på et klipp, så var jeg der. Nei, sånn, du jobber jo med deg selv, og etter alle erfaringene, så begynner du å gi litt, hva skal jeg si, kan jeg si gi litt faen i sånne negative kommentarer? Jeg tror det du sier med at det er en det med å være trygg på seg selv, at det er nøkkelen, og at det tar tid. Jeg tror det er veldig viktig. Jeg tror det er både noe jeg og Sevgi kan kjenne oss igjen i, fordi jeg husker på starten når vi begynte på studiet, og så skulle vi starte dette selskapet her, så var vi følte oss som to baby. Det var liksom sånn vi snakket om oss selv. Og man var liksom veldig mye redd, man var veldig mye stressa. Men med tiden så har man liksom klart å få den tryggheten, men det har nok vært fordi vi også har hatt en bevisst holdning til at hvis ikke vi blir trygge på oss selv, så kommer vi ikke til å overleve i dette gamet her, på en måte. Og ja, det har nå liksom tatt 3 år, så vi føler at vi er der snart, men fortsatt en vei å gå. Da har vi kommet gjennom innspillingen, og jeg vil bare takke for at du har delt så åpent og ærlig om deg selv, om historien din, og det har inspirert meg, og jeg er sikker på Sevgi utrolig mye, og jeg liksom føler for første gang på lenge at man har liksom noen å se opp til og tenke at liksom, hvis hun fikk det til, så kan jeg også på en måte få det til, da. Tusen takk. Det var veldig, veldig hyggelig å høre. For når jeg ser på dere to, så jeg ser meg selv. Jeg gjør det når jeg studerte. Den usikkerheten, den nervøsiteten på hva som vil møte deg, ikke sant? I fremtiden. Så, men vet du hva, jenter, du begynner å bli, gir litt faen etter hvert, altså. Du gjør det. Jeg tror mange kommer til å sette pris på denne episoden. Det tror jeg. Ja, det tror jeg også.